Nå må du gi deg. Her. Her bor nå vi. Hvor? Hvor du kjem ifra? Hva du heit for noe? Hvorfor? Hvorfor vil du arbeide hos oss? Hvem? Hvem som tipsa deg om oss? Hva for noe? Hvem for noen? E, er. Jeg heter Lena. Meg, meg. Nå har jeg spist meg mett. Deg, deg Det har jeg ikke helsa på før. Seg, seg. Han tok med seg avisen da han gikk.